Norway Cup jo et av våre største arrangement, og det betyr noe for nesten alle som bor i Norge. Jeg tror hver familie i Norge har opplevd et eller annet ved Norway Cup gjennom deltakelse der, så det er et enormt arrangement. Har du selv vært til stede under Norway Cup? Ja, jeg har vært til stede i Norway Cup i rundt 20 år, som far og som lagleder, og heia på laget og organisert laget, og båret vatten. Men etter at guttene mine sluttet, så har jeg dratt opp her hver sommer, tatt med meg sykkelen opp og gått rundt og sett på kampene og sett på alle idrettsgleder. Så det er stort. Hvor mye lærer du som lagleder av å være til stede under Norway Cup? Lærer alltid noe nytt om fellesskapet. Altså Norway Cup står for meg så et stort fellesskap. Altså det samholdet og den idrettsgleden som blir vist der, den er utrolig. Og det har jeg med meg resten av året. Blir glad av å være på Norway Cup. Har du en hilsen til Norway Cup til dager? Kan du se inne? Ja, bruk dagene på Ekeberg til å være med på å oppleve idrettsglede. Det er stort, og det vil ha minne for hele livet.